den ordføreren som har måttet håndtere Malen-saken, som veldig kjent, og som går rett inn i sentrale tema i vårt studium, nemlig hvordan kommunen håndterer beredskapsutfordringer, både på før noe skjer, og når noe er øyeblikkelig ferd med å skje, og sikkert også etter at, at denne fjellmassivet har rast ned. Lars Høste, han er i sin første ordførerperiode, tidligere, det kan du si selv, men du er vel skolemann, så vidt jeg forstår. Og det tyder da på at vi får en god forelesning. Vær så god. Jeg skulle aldri sagt bakgrunnen min. Ja, god dag alle sammen. Hjertelig takk for invitasjonen. Det er riktig som man sier, jeg er utdannet pedagog, men da på grunnskolenivå. Så hvis dere synes dere snakker litt barnslig, dere, så må dere bare bære over med. Det er jo ikke noe vanlig å vise at jeg står rundt og foreleser, da. Så det var jo en litt spesiell henvendelse vi fikk, men vi har faktisk fått flere sånne henvendelser etter at det som har skjedd, har skjedd. Ja. Så han som er spesialrådgiver, som har ansvaret for beredskapsplanen vår i kommunen, han var blant annet oppe i Kåfjord i Nord-Norge for litt av uke siden. Der har de litt av samme problematikken, som jeg kanskje kommer litt tilbake til etterpå. Det jeg vil fortelle litt om i dag, det er først og fremst litt, litt generelt om hva planer en for så vidt liten kommune i Norge har, hvordan det er sammensatt. Så vil jeg ta litt om selve hendelsen, og da spesielt knyttet opp mot andre aktører i samfunnet. Og så til slutt så har jeg tenkt å dra dere gjennom fra time til time, skulle jeg si, det som skjedde. Mannen minutt for minutt, det er det nye slagordet selvfølgelig. Det er helt utrolig hva folk kunne klare å sitte og se på et fjell, jeg forstod det ikke helt. Det skjedde jo ingen verdens ting, men folk satt der. Og jeg kan nå ta litt av historie fra en kar som var der hver eneste dag. Han sov til og med i bilen. Han hadde med seg, av og til hadde med seg kjæringa som satt og strikka. Og så hadde han med seg sønnen sin av og til, som satt med mobil, og så satt han og så opp på fjellsiden. Og så var det slik at han hadde på sitt arbeidsantrekk, da, for han hadde tidligere jobbet i veivesenet etter henne, så han for og sprang og hjalp litt av sivilforsvar med å åpne port og litt sånn forskjellig, men utover det hadde han ingen rolle, men han syntes det var spennende å se på det fjellet da. Så vær sin lyst. Her er bildet fra Reima, det er vengetinnene dere ser bak der, og det har vi tatt fra vår nye attraksjon, Romstadskjeggen, som dere kanskje har hørt om. Det er litt ironisk da at Reima har en ordfører som har høgdeskrekk, men sånn er det. Dere har sikkert en litt forskjellig bakgrunn, og dere har sikkert lært mye på studiet allerede, og dere har jo en glimrende mann her som har god erfaring i kriseledelse og kriseberedskap i hele landet og utenfor grensen våre stille med. Men jeg skal ta litt generelt først, og som sagt komme litt mer inn på konkret etter hvert. Men aller først kan jeg si at i Reima kommune så har vi en kriseledelse som består av følgende personer. Det er ordfører da, som har det øverste ansvaret. Og så har vi varaordfører. Og så har vi rådmann. Og så har vi assisterende rådmann. Og så har vi spesialrådgiver, altså han som har ansvaret for beredskapsplanen og alt det opplegget der. Og så har vi en som er teknisk sjef. Og så har vi en kommunikasjonsrådgiver. Hvis dere hørte noe, så sa jeg ordfører, varaordfører, rådmann, assisterende rådmann. Også, det er for at vi skal ha to av hver skjort. Det hører ut som vi har hatt mange kriser nå, men de få gangene vi har hatt det, så samler vi alle sammen først, og så permitterer vi folk etter hvert, hvis det ikke er behov for alle sammen. Men grunnen til at vi har både ordfører og varaordfører, for eksempel, er jo at hvis denne av oss er borte eller syk, sammen med rådmann, assisterende rådmann, og han som har spesialrådgiver har en, det de kaller for teknisk sjef, da, men har de to utfyller hverandre. Det er sekretæren i gruppa. Og så har vi bare én kommunikasjonsrådgiver. Så der er vi litt sårbare. Men kommunikasjonsrådgiveren ansatte vi 1. september i år. Og sjelden har en ansatte som har vært bedre timet. Så det med kommunikasjonsrådgiver, det vil jeg si med en gang, er undervurdert.
Det bør absolutt alle organisasjoner ha med en viss størrelse ha. Og vi skal komme tilbake til hvorfor. Krise handler om å identifisere mulige uønskede hendelser. ROS har dere sikkert hørt om mye, tenker jeg. Og fra alt til 100 år frem i tid faktisk. Man skal altså redusere fare for en krise da. Og iverksette tiltak hvis det skulle være behov for. Og ikke minst, å være forberedt på hendelser. Og det er sannsynlig at noe usannsynlig vil skje. Det er sannsynlig at noe usannsynlig vil skje. Det synes jeg er et godt begrep som fylkesplanberedskapssjefen i fylket bruker. For å komme litt ned på kommunalt nivå, så har vi ansvar for selvfølgelig egne ansatte, eiendommer i kommunen, tjenester, altså den dagligdags tjenesteproduksjon, og alle innbyggerne våre. Men så er det en viktig ting til, som ikke står liksom i alle planer og sånn, men vi har ansvar for de som befinner seg i kommunen vår til enhver tid. På den måten at vi er plikt til å gi eventuelt legehjelp og andre tjenester hvis det skal være behov for det. En liten eksempel på en større krise, det er da at andre myndigheter og støttfunksjoner trår inn. Kommunal kriseledelse, informasjon mot media og publikum, og kriseplan, EPS står for evakuerende pårørende senter, skole og helse. Kjem litt inn på alle disse etter hvert. Når det mindre krise, så har vi kuttet ut det som går på enhetene våre, og som går på pårørende senter og evakuert pårørende senter. Da har vi bare en rett linje som går ned. I en kommune så er det mange forskjellige kriser kan være. Og jeg tenkte på det når vi fikk faktisk spørsmålet av en journalist ganske tidlig. Heter det kriseledelse? Heter det beredskapsgruppa? Sånn. Etter dag 1. Jeg har aldri tenkt på det. Men det er egentlig ganske to forskjellige ord. Kriseledelse, da er det krisa altså. Beredskapsgruppa er i beredskap. Så jeg var ikke, men vi brukte å bruke ordet kriseledelse fra begynnelsen, og da var det liksom ikke mer valg. Men det var kanskje litt uheldige ord. Så det er faktisk noe man bare må tenke over. Noe så banalt, hva skal vi kalle det? Er det kriseledelse, eller er det beredskap? Eller går det fra beredskapsgruppe til krisegruppe? Nei, jeg vet ikke. I hvert fall så er det mange forskjellige planer her. Innenfor helse, da har du smittevern, omsorg. Det sitter jo, vi har forskjellige grupper, altså kriseledelsen er den øverste ledelsen i kommunen. Men det er andre grupper som sitter i det med omsorgsberedskap, som går for eksempel hvis det har vært trafikkulykke, hvis det har vært andre typer hendelser i samfunnet, der helsepersonell er inne, så er det kommuneoverlegen som har ansvar i den gruppa der. Og for noen år tilbake så hadde vi en tragisk ulykke i Rauma, da 4 ungdommer mistet livet i trafikkulykke. Da var det jo ikke på politisk nivå om ordfører og rådmenn som var først og fremst var inne i bildet. Da var det jo omsorgsgruppa som beredskapen som var inne i gruppa. Nei, som var i aktuelle. Så man må tidlig identifisere hvilken type hendelse det er jo da. Vannforsyning er et rimelig sentralt tema. Vi har jo egne planer for det også. Pandemia. Sykeheimen. Akutt forurensning. Vi har egen havn. Det var jo veldig aktuelt i sommer. Da det gikk ut varsel fra regjeringen om et mulig terrormål. Eller terrorangrep, da ble jo alle havnene oppgradert som mulige terrormål. Så da måtte vi heve beredskapen rundt havna våre og all cruisetrafikken som kom til Åndalsnes. Spesielt med henblikk på det. Har du noe flom? En gang til. Flom? Nei, vi har ikke noe spesielt på flom. Oppdemning og sånn, men det burde vi ha, for det skal komme litt tilbake til. Ja, det har jo med mannen å gjøre, som skal få høre om.
Og så evakuering og pårørende senter. Og så til og med streik. Og vi har egen kriseplan for. Det er jo ikke så rart egentlig. Hvis sentrale folk i en organisasjon begynner å streike, så ja. Ja, det er jernbaneverket. Mm. Og så har Heimevernet det som er eget objekt. Mm. Nei, vi har ikke noe. Det er jo litt, må være tydelig på hvem som har ansvaret for hva i et samfunn. Dette er et statlig infrastruktur som jernbaneverket har ansvaret for. Og likedan i E136, altså opp gjennom Romsdalen, er det statens veivesen som ansvarer for. Som vi må komme litt tilbake til da. Så vi har ikke noe planverk for jernbanen. Hver høst er det vel, så har fylkesmannen i Møre og Romsdal en såkalt beredskapsøvelse. Oftest er det en skrivebordsøvelse, det vil si at det skjer fra kontor. Men nå sist så gikk det på at det var en hendelse med en buss med skoleunger som hadde kjørt av veien. Det vil si, den bussen kom ikke fra lokalt, den var fra et annet fylke som var på en skoletur. Og så kjørte den av veien i kommunen vår. Og da fikk vi aktualisert akkurat det med evakuering og pårørende senter. At vi hadde jo noen planer om at vi kan jo ta dem inn på en skole, eller vi kan ta dem inn på rådhus og sånn, men så spurte vi oss selv, har vi gode nok planer? Nei, vi hadde ikke det. Vi hadde ikke klare linjer på hvordan vi skulle gjøre det hvis det oppstod en situasjon der mange som ikke tilhørte kommunen plutselig befant seg i en krise i kommunen vår. Og da måtte vi sette oss ned og ordne opp i det skikkelig. Det var sånn at vi hadde snakket om det og litt laust, men det var ikke godt nok, rett og slett. Og evakuering og pårørende senter skal være en del av kommunens kriseberedskap, har vi sagt. Og aktivert av ulykker av større omfang i kommunen. Det har selvfølgelig med hvis det er lokale ulykker og eksterne ulykker, eller folk da. Og det pårørende senteret har vi nå lagt til kulturhuset vårt, som er bygd helt inntil Grand Hotel, det hotellet vi har. Slik at vi har både mat og overnatting og alt i bakhånd, hvis det skulle bli nødvendig, i tillegg til en stor sal og andre mindre saler, der vi kan ta imot folk ved eventuelle hendelser. Slik er det tenkt, at du har... Nei, skal vi se. Det var dette med å komme tilbake igjen da. Previous, ja. Som jeg sa i sted, det er sannsynlig at noe usannsynlig vil skje. Faktisk så høres det litt banalt ut, men dette er viktig altså. Det så dere senest i går. Adgangskontroll. Hvem skal slippe inn på et sånt senter? Vi har utarbeidet liste over hvem som skal være adgangskontroll. Kontrollører. Med navn og nummer. Og vare. Hvis den personen er borte, vi kan ikke en kommune ha beredskapsvakt 365 dager i år alle sammen og ikke gjøre noe som helst. Men vi er nødt til å ha såpass mye folk at hvis ikke folk er den, så er den også den. Og registrering av alle som kommer inn, selvfølgelig. Og så er det selvfølgelig viktig å skille hvis det skulle være så tragiske hendelser at pårørende til bekreftet omkomne er en plass, og pårørende til skadde og uskadde en annen plass. Det er en vesentlig forskjell, selvfølgelig. Og så har vi da et eget lokale eller rom for informasjon og ledelsen, administrasjon og logistikken. Dette er jo et tegn, det kan være andre selvfølgelig, dette er et eksempel på hvordan vi har gjort det. Som et konkret resultat av en øvelse der vi fikk vist at vi ikke var gode nok på å ha det klare linjer på hva som skal skje. Så øvelse, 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 det er nøkkelen. Og så er det slik at du håper at du aldri får bruk for øvelsen. Det er det som er så spesielt med beredskapsarbeid, sant? Du jobber knallhardt,
for noe som ikke skal skje. Et annet opplegg så jobber jeg knallhardt for noe du vil skje. Men her jobber jeg knallhardt for noe som ikke skal skje, og minimalisere risikoen for ting som skal eventuelt ville skje. Dette her bare tatt med det egentlig reklameskritt å si. Det SIM, det noe et verktøy, dataverktøy som vi bruker for å registrere hendelser på når det skjer en krise. Så alt blir loggført i SIM. Jeg vet ikke om dere har vært innom det, men ja. Så det noe dere eventuelt kan sjekke ut. Jeg vet ikke om vi tar ikke så mye mer rundt omkring lokalt kommuneplanet og sånne ting, hvis det ikke er spørsmål rundt det. Ja. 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 Det vil si, vi fant ut at vi måtte gjøre det nå. Det var det som var resultatet av den øvelsen vi hadde. Så nå de en del av kriseberedskapen til Reima kommune, altså det jo hotelldirektøren som ansvarer selvfølgelig, men der det jo folk døgnet rundt. Ja. Ja. Så, og det kan hende at det de som må være første linje til å ta imot. Sant? Det ikke sikkert vi har klart å etablere oss et eller annet. Ja. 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 Mm. Da skal vi ta litt rundt dette selve hendelsen, som var en praktisk hendelse som oss fikk øve oss på egentlig. Vi fikk en god øvelse, en god trening i krise, og håndtering, ikke minst av media. Men det var jo en alvorlig hendelse, spesielt for de som ble evakuert. Men for de andre innbyggerne i kommunen vår, så var det jo ingen trussel. Så det viktig å presisere. Men samtidig så dette fjellpartiet her, det det som mannen, og her oppe står mannen, selve mannen. Dette skredet vi snakket om, den aktuelle perioden, det omtrent den sirkelen. Den kanskje litt større, for dette var vel første hendelsen, var ikke fullt så stor. Men her ser dere, det henger ut en blokk. Herifra og ned det snakk om at vi raser 120 000 kubikk. Det tilsvarer 12 000 lastebillass med kubikk. Det en betydelig mengde. Det store scenariet, skredscenario er nå hele, du ser her nå, hele dette partiet her bekka over eller begynner å skli ned. Det da det virkelig krise. Og i 2009 så ble det installert en del instrument her oppe som skulle registrere bevegelsen i mannen. Det store sprekket på baksiden, så det store sprekket. Og det med bakgrunnen av at det ble investert i det utstyret var at det ble innført bygge- og deleforbud på hele Åndalsnes som bakgrunnen at mannen i bevegelse. Og bakgrunnen for det at når dette partiet eventuelt skulle russe ned, så ville det havne ned i elva her. Og da snakket vi om det om flom. Det vil demme opp elva. Og til slutt, så etter en stund, så vil sannsynligvis den demningen briste. Og så får du en bølge nedover da. Jeg vet ikke om dere har vært kjørt, da har sikkert kjørt opp gjennom Romsdalen. Ja. Og som da til slutt vil kollapse ut mot fjorden med Åndalsnes. Og da bakgrunnen for at det ble innført bygge- og deleforbud fra statens side, var at vi ikke hadde overvåkningsutstyr, og ikke vi visste omkring når den mannen ville komme. Det var jo krise, egentlig. Ikke bygge hus, ikke bygge industri, det var jo fullstendig krise. Så derfor investerte vi 30 millioner i overvåkningsutstyr. Og for en uke siden i budsjettet, så fikk vi endelig på plass at staten skal ta de kostnadene som vi investerte for 6 år siden. Jeg har slet ut noen statsråder i mellomtida. Her er gården. Med alle disse sauene som dere sikkert hørte om. 200 cirka. Her er det huset, ene huset da, som, eller gårdsbygninger og tunet som kan bli rammet, og det andre ligger her. I tillegg ble det evakuert en familie her. Men risikoen for at de skulle bli tatt i ras var egentlig lik null. Men
Her eneste veien over. Her går jernbanen forresten. Altså her har du et fjellparti som truer det. Her har du jernbanen, og her har du elva. Det litt, det ikke bare å vokse opp for unger og greier her. Og her går Europaveien. Men de som skulle... de som bodde her, de måtte jo inn i det området for å komme seg over. Så derfor så ble de evakuert da. Så hadde du det med jernbane. Jernbanen ble jo stengt, tvert, når ordet evakuering ble nevnt, skal jeg til å si. Jernbaneverket er jo ansvar for å drive jernbane i Norge. Og de ble da informert, ikke av oss, men av politiet, om at nå ble det satt i gang evakuering. Det ble ferdselsforbud i området, og siden jernbanen er en del av området som er ferdselsforbud i, så var det ikke mye mer å tenke på. Så, som dere sikkert har registrert, da, så ble det en del oppmerksomhet rundt dette. Ja. Ja. Man kan Nei. Det er langt nok. Det som vi gjort avveining her var at her går det jernbanen og de har geologene har beregnet at maks hit worst case scenario var her. Og så var ikke mengden av stein eller kubik så stor at de trodde at de hadde sjanse til å komme seg over elva. Derfor ble ikke veien stengt. Utfordringen med veien, som vi kommer litt inn på etterpå, det var at ved et eventuelt skred så ville det bli enormt å støvsky. Og her går det 500 vogntog i døgnet. Og to vogntog skal møtes i en svart støvsky, det er ikke så kjærlig kjekt. Men jernbanen, med den konsekvensen da, at all persontrafikk stoppet opp, nå er ikke Reimabanen den mest brukte persontrafikkstrekningen i landet, i hvert fall ikke når det er oktober-november, det er mye mer om sommeren. Men vi har også godstrafikk som stopper helt opp, som er en vesentlig del av Reimabanen. Og det var selvfølgelig krise for næringen, som sendte alt godset sitt på jernbanen. De måtte da finne andre løsninger, som igjen førte til at flere trailere og vogntog opp en alt for belastet vei fra før, ville føre til enda flere trafikkfarlige situasjoner opp gjennom Romsdalen. Så det har noen sånne samfunnsmessige konsekvenser. Media var som sagt veldig på fra dag 1. Som vi skal komme litt tilbake til. Det var på det meste 50 journalister til stede ved Rådhuset i Rauma. Det som er utrolig viktig å huske på, hvem som har ansvaret for hva i en krise. Og for kommunen så hadde vi ansvaret for innbyggerne våre først og fremst, og spesielt de evakuerte, og alle de som ferdes i området. Ikke i forbudte området, men utenfor forbudte området. Politiet hadde ansvaret for alle sammen hadde ansvaret for det avstengte området. Politiet hadde ansvaret for å iverksette evakuering, hadde ansvaret for å gi beskjed til jernbaneverket om å stenge. Mens Åknes Tafjord beredskap, som er altså et beredskapssenter som overvåket skredfare med flere fjellpartier i Norge, som ligger i stranda for øvrig, det kunne vi kanskje sagt innledningsvis, som fra 1. januar ble overtatt av staten ved NVE, de hadde ansvaret for å overvåke fjellet. Så vi hadde tre klare forskjellige roller, politi, kommune og Åknes Tafjord beredskap. Og dette her var helt tidlig i leken, det var egentlig kanskje første dagen eller andre dagen. Der var det ikke så veldig mange som hadde kommet på plass. Men der er det geologen og jeg som sitter, og
og ikke politiet, men det ble en fast innslag etter hvert. Men rollefordeling i en sånn krise, det alfa og omega. Og det har så lett for at noen andre skal begynne å snakke litt, og så det gjort, på et slags vis. Så kanskje noe viktigste, jeg vet ikke om vi var bevisst på det, men vi klarte å komme oss inn på sporet på akkurat dette relativt tidlig. Og det var kanskje første dagen eller andre dagen, så begynte jeg å snakke litt på politiets vegne, og det fikk jeg klar beskjed om at jeg hadde ikke noe med. Det var veldig greit å bli korrigert med en gang. Og heldigvis så slapp jeg å snakke om det i hele tatt. Det ikke mitt opplegg. Kan vi se, var det til kvart over ti vi har? Ja. Ja. 22. oktober, det som 22. blir et sånn dato, ekker dato, uten sammenligning for øvrig, men det 22. oktober så startet det opp det som etter hvert ble et sirkus, vil jeg nesten påstå. Og da, den morgenen der, så fikk jeg beskjed av han som heter for Talberg, som spesialrådgiver, som har ansvaret for kriseberedskapen i våre kommuner, i den forstand at han jobber med det daglig, om at jeg har fått beskjed fra Åknes og Tafjord at det har vært endringer da, i volym og skredutløp og økt bevegelse klokka 9.41. Da sitter jeg i et møte en annen plass i kommunen, men hadde heldigvis ikke noen planer om å dra ut av kommunen den dagen. Men fikk beskjed om at du må eventuelt avbryte møtet når det måtte eventuelt komme en ny rapport som skulle komme klokka 12 eller 1, eller hvor tid det var. 12 ser det ut som. I hvert fall så avbryte jeg møtet i 12-tida og gikk opp og vi samlet kriseledelsen. De som var der den dagen. Rådmannen var ikke der. Han som hadde ansvaret, som jeg nettopp snakket om, han var på Dombås. Sammen med lensmannen som var i kriseledelsen. Men det var i og kommunikasjonsrådgiveren og assisterende rådmann da, som satt igjen på selve huset. Men i dagens verden så er det jo telefon og alt mulig, så det gikk jo for så vidt greit å ha den settingen med telefon. Men det som ikke var så godt var at Åknes Tafjord beredskap, geologen, satt på stranda og var med i telefon. Politiet var med i telefon fra Kristiansund her, det er operasjonssentralen, og oss satt på Åndalsnes. Det var ingen heldig løsning når vi skulle diskutere en så avgjørende vedtak, skulle jeg si, om at det skulle settes i gang evakuering. Vi burde ha sittet face to face og diskutert litt mer om hva eventuelt vil skje hvis vi gjør sånn eller sånn. Når det på telefon, så blir ikke det fullt så lett å få til. Det har noe med mekanismen imellom når du til stede i et rom og så videre. Da. Så tenkte jeg når vi ble enige om, eller ikke vi, politiet tok avgjørelsen om evakuering. Nå begynner vi å blande litt igjen vi og hvem som har rolle. Men det er klart, innenfor dette rommet her, så er det jo geologene som hadde det avgjørende ordet. I den forstanden at det anbefalte politiet å gjøre det. Men formelt sett så var det politiet som gjorde det. Og så tenkte jeg i mitt stille sinn at som ordfører så må jeg få varslet innbyggerne, eller de som skulle evakueres, før politiet kom på døra. Ja, det er ikke kjekt å få politiet på døra, spesielt nå må du komme unna. Så jeg ringte til deg, og det var jeg for så vidt glad for. Men sånn rett i etterkant, så mente jeg at vi fysisk burde komme dit, noen fra kommunen. Og det har jeg full forståelse for. At det er mye lettere å vise omsorg selvfølgelig når du fysisk møter opp der, enn du tar den telefonen. Men praktiske hensyn og også alt sammen gjort at det ble sånn da, uten at vi tenkte så mye på det egentlig. Men det fikk vi litt i sånn retur etterpå. Så det med fysisk nærhet, skulle jeg si, å være nær deg som er berørt, det er alfa og omega. Så ser dere at vi sendte ut en pressemelding klokka 15.50. Stenger Reimenbanen, stenger Lingøy bru, evakuering av eiendommer. En annen ting. Vi satt møte 13:30, cirka, og det gikk ikke mer enn halvtimes tid. Så bestemte vi oss for at vi måtte iverksette evakuering. Operasjonssentralen begynte med det med en gang.
Det vil si at det begynte cirka kanskje klokka halv tre. Evakuering. Pressemelding var sendt ut 3:50. Håpløst. Helt håpløst. Og grunnen til det at når en politibil kjører et område der det, altså oppover Romsdalen, det ingen som reagerer. Men med en gang han svingte over den brua, der det bor nesten ikke folk, og stiller seg opp politibil og uniformert politi kommer ut, så det alltid noen som ser det. Så det gikk ikke så mange minutter etter at dette ble bestemt for oss, så begynte fra pressen å ringe og lurer på hva som skjedde. Og så gjorde operasjonssentralen i Kristiansund, der var ikke godt nok, en av grunnen at vi burde vært fysisk samlet, for operasjonssentralen i Kristiansund fortalte pressen. For vi sa at nei, vi kommer med melding snart. En som journalist tar aldri et nei for et nei. Han ringer selvfølgelig en annen plass, og til operasjonssentralen i Kristiansund, så sa de hvor det var, hva det var. Og da var jo dette blåst. Og når pressemeldingen kom, så var NRK allerede på plass. Da hadde jeg kjørt fra Ålesund. Og så det sikkert ikke noen ulempe for pressen at broren min er en av redaksjonssjefene i NRK Møre og Romsdal, da. Men hotline er den også kalles. Men jeg var noe forsiktig der og da, men allikevel så klarte den å snokes det på et eller annet vis. Dere er klare over det at i NRK Møre og Romsdal så jobbet både broren min, ja, og så jobbet kona til fylkesmann, og så jobbet datteren til fylkesordføreren, datteren til ordfører i Stordalen, og pluss en eller annen relasjon til en ordfører i Møre og Romsdal. Så der skal jeg holde tunga rett i munnen. Og i tillegg har jeg et søskebarn i Romsdals bostikket. Så sånn går noen dagene. Og et på Gjøvik, ja, ikke minst. Ja, og så lensmann, ja, det er litt artig historie, for at geologen heter Lars Harald Blikra, jeg heter Lars Olav Hustad, og lensmann heter Andreas Hustad. Trøtte journalister om morgenen, det har vært mye rart. Men Andreas Hustad, Lars Olav Hustad, ikke slekt, men vi satt med siden av hverandre, det var litt artig. Hele greia. 22. oktober, så jeg er enda forundret over at vi slapp unna med denne, eller at politiet slapp unna med denne. Ja, det er skjønt. Frivillig evakuering. For det vi var enige om i det rommet med operasjonssentralen og med lensmann og oss, var at de skulle evakueres øyeblikkelig. Politimesteren han ville ikke innføre tvang i evakueringen. Fordi når du kom opp dit, så var det spesielt en, svensken da, hvis dere har følt med som dere har hørt, noen kalt den i avisa, svensken, som har sagt at jeg skal faen ikke ha flyttet. Så står du der som lensmannsbetjent, og hva gjør du da? Og så rapporterte lensmannsbetjenten tilbake til operasjonssentralen, så tok kontakt med politimesteren, og så har han sagt at det en frivillig evakuering. Stikk i strid med rådet fra geologen. Da har vi først ser på en tovann her nå, han kjenner jo systemet så godt her at må ikke sladre du nå, alt det jeg driver å si her. Neida, det var ikke galt i det selv, men det ble merkelig at ikke pressen hengte seg mer opp i dette. Det var ikke nok et par aviser, tror jeg, VG etter han, som ringte om det evakuert eller ikke evakuert. Finns det noe midt imellom evakuering og ikke evakuering? Nei. Kanskje halvveis evakueres. Så det ble litt rart. Og vi kom faktisk litt skjevt ut, og vi begynte å svette faktisk. Vi var tydelig klare på følgende, at vi skulle være proaktive overfor de evakuerte, både informasjon og hjelpetiltak. Vi informerte dem straks. Ikke tenk på noe praktisk. Ikke tenk på om du får med BH-en og trusa di. Bare kom du vekk og finn en plass å bo, eller kom på hotellet som vi stilte til disposisjon. Ikke tenk på forsikring, ikke tenk på noe sånt. Det var mange rare tanker jeg hadde når du står opp i en sånn situasjon. Og selvfølgelig så tenker jeg kanskje sånn som mange gjør hvis du får spørsmål, hva vil du ha tatt med hvis huset ditt brenner, sant? Hva vil du ha tatt med? Jo, vil du ha tatt med bilder, minner. Det begynte da å plukke ned brudebilder og så videre da.
Men det var jo etter hvert slik at jeg fikk inn igjen og hente utstyr og sånt. Det var jo helt kunstig da. Dagen etterpå så siden vi skulle være proaktiv for de evakuerte, så bestemte vi oss for å ha en samling oppe på Jua. Det altså et forsamlingshus som ligger på Marstein, som bare noen hundre meter eller en kilometer fra det aktuelle området. Det tar jo cirka 10 minutter, 12-13 minutter å kjøre fra Åndalsnes opp til mannen, skulle jeg si, opp til veien der. Så vi fant ut at vi legger det der de har nærest tiltro til, da, eller plassen de er kjent med. Berørte personer og statsminister. Statsministeren var ikke fysisk til stede, men jeg fikk statsministeren til å ringe oss opp, så jeg satt på høytalen på telefonen min. Det var helt gull. Ja. Statsministeren i Norge uttrykte sin medfølelse av det vi evakuerte. Og samtidig, men det var gull, men samtidig fikk jo pressen enda mer vatten på mølla. Statsministeren engasjerer seg her også. Dette her er virkelige saker, folkens. Kom igjen. Og jeg kan være åpen på det, jeg legger ikke skjul på heller, at det er klart at det var en fordel for kommunen også, at statsministeren viste oss tillit, sant? Det er bare en betryggende i arbeidet vårt. Og som det står, økt etterspørsel mot ordfører og geolog. Etter du sette pressemeldingen, så ringte det konstant til ordfører og geolog. Og på det meste så var det 200 telefoner i døgnet. Skal vi se, 23. Hoppet over 24. loggføringen her. Det var ikke så mye telefoner at vi ikke skrev. Men da var det ikke noe sånn spesiell hendelse. Det var vente, som vi ble god på. Men så var det dette her igjen. Politimesteren og andre bruker uttrykk frivillig tvang. Det er heller ikke et ord, spør du meg. Eller et begrep. Men vi kontaktet dyreeierne, for det var litt av problemet. Han hadde 200 sauer og ville ikke reise fra gården uten å visste hvor de skulle gå med disse sauerne. Og liksom, det er jo livsverket, altså, omsorg og hele pakka. Og han og dem som bor der, steinsprang er det hele tiden der. Så for deg er det en litt annen setting, sant? Enn for oss andre som ikke bor på utsatte områder. Så de hadde ikke panikk. Og som jeg har sagt mange ganger, de roligste og de mest avmålte i den hele settingen var de evakuerte. Som kanskje hadde grunn til å være panisk. Men i hvert fall så fikk vi i løpet av den dagen omplassert dyr. Vi fikk et gårdsbruk, eller et tomt driftsbygning i Mondalen. Og kom som dyretransport, og kjørte sauen fra Marstein, eller fra Manda, området Lyngheim, og til Mondalen, en strekning på en liten halvtime. Og for dere som er opptatt, eller litt lokalt kjent, så var eneste bekymringen til saueeieren da, var at sauen hans begynte å snakke mondaling. Det er litt spesiell dialekta vår. Så 26. oktober, det er søndagen vi kom etter da, så var det møte i kriseledelsen. Vi hadde jo møte underveis, ikke kommet det, men det var litt større opplegg med Åkne, Stafjord og NVE. Og media er der som sagt med fullt mannskap. Og det som er spesielle nå selvfølgelig, at jeg kan jo sende live på alle mulige måter gjennom internett på forskjellige plattformer da. Og 2-3 centimeter per døgn, det er ganske mye i et fjellparti. Og siden 6. oktober så har fjellet beveget seg så mye, 34 centimeter. Og det er loddrett. Altså, det er steinbratt oppe der. Så det er ganske mye, altså. Så geologen har undret seg mange ganger på hvorfor det ikke har kommet. Han var helt sikker på det. Der ser dere hvordan vi var fast, altså vi har et kode som vi sier på militærspråket. Vi har et fast rom som kriseledelsen samles på ved en krise. Det er viktig altså at du har et klart definert område og rom som du skal møtes på, og der du har selvfølgelig alle tilgjengelige hjelpemidler som data og TV, radio, ja, you name it, du må ha alt.
Også en annen viktig ting som vi har der, vi har en såkalt satellittelefon. Stående klar, og så har vi en kjempestor jernstang som vi hekter på vinduet, fordi at satellittelefonen ikke går inn I rådhuset, så vi har egen antenne ut. Satellittelefonen, all strøm går og alt krise, så må vi ha satellittelefon. Det satellittelefonen kjøpte vi den her I sommer. Og det kostet en, det ganske dyre, 15.000 kanskje, 20.000. Ja, ja. Når vi begynte å diskutere om vi hadde råd til det, da skal vi gjennom, så det diskuterer vi ikke. Nei. Så det, og det litt med bakgrunnen det som skjedde når Dagmar herja, sant? Da fikk jeg fraktet en satellittelefon fra Oslo opp til Stryn. Husker dere det? Og når den kom fram, så var ikke batterien engang. Så det så mange mangler med krise at dere har et spennende studium som dere må virkelig bare stå på videre for, altså. Ja. Han personen der, som ble ansatt 1. September, som inne på Øystad, var gul verdt, altså. Selv har jeg litt tillegg til skolebakgrunn, så jeg har også vært I journalist-game da, noen år. Så heldigvis, sier jeg bare. Så, men han, du kan ikke alt for det, og du stiller heller ikke spørsmål til deg selv. Så han stilte rette spørsmålet og kom med råd til meg og til geologen egentlig hele veien. Og han var like opptatt som oss omtrent, døgnet rundt. Og han bor på Åfarnes, en god halvtime unna. Etter 2-3 dager så sa vi at du må ta inn på hotellet, for du kan ikke hjelpe å fære hjem frem og tilbake. Så vi var som sånn erteris da. Så han sa at nå skal du gjøre sånn, og gjøre sånn, og gjøre sånn. Og det høres nesten litt kvalmt ut når jeg sier det altså. For at det slik at han sier, nå skal du gå dit og bli intervjuet av den, skal du gå dit og bli intervjuet av den, og så kan du si det, og så kan du, trenger du ikke å si det. Sånn var det. Men jeg hadde ikke sjans. I første dagen klarte jeg det, ikke, så, ellers så var det bare håpløst. Men si det I anførstegn da, som en som ga råd da, om hva som lurt å fokusere på. Ja. Og så beredskapsrådgiveren som var inne på I stad, han som jobbet med dette til vanlig, geologen, NVE, regiondirektør Samdal og politilensmann Hustad. Skal jeg ta to ord om NVE, apropos rolle. Fredag ettermiddag, altså to dager etter hendelsen, så ringte han Samdal fra NVE og sa at ja, jeg kjører bergenser på til deg. Jeg kjører bobil, jeg på Åndalsnes om 4 timer. Ja, hva skal du der, sa jeg nesten da. Jeg har ikke fått beskjed om at det kommer noen fra NVE. NVE har ansvaret riktig nok for skred I Norge, det riktig det. Det fra Olje- og energidepartementet. Men NVE skulle ha, OED, NVE, og så neste linje, fylkesmann. Hvis vi skulle hatt innblanding fra NVE, så skulle den ordre komme fra fylkesmann. Og plutselig så kom det en kar, ny kar rundt bordet. Han, ikke bare han kom, men han satt rett rundt bordet I kriseledelsen og tok over hele styringen. Da svetter vi igjen. Så rolleavklaring, rolleavklaring, rolleavklaring. Og så, altså det var, altså misforstår meg rett, det var en kjekk kar og alt det der, men bergensere tar ofte rommet. Så gjorde vi noe egentlig som vi måtte bare gjøre. Vi måtte ha faste pressebriefer. Vi kunne ikke holde på å ta telefon og snakke hele tiden, men vi hadde gjort det altså fra onsdag ettermiddag, Frem til søndag kveld, eller mandagsmorgen, hadde vi tatt imot alle telefonene til alle døgnets tid. Det går ikke. Så dette her skulle vi gjort litt tidligere, sagt at klokka D, så det pressebrief. Neste brief, klokka D. Samtidig når du gjør det, så eskalerer du, eller da gir du et inntrykk av at krisen relativt stor. Når du har pressebriefer hver tredje time, eller 2-3 ganger om dagen, da det egentlig en alvorlig hendelse. Men tenk etter, det var ingen fare for liv, ingen fare for helse, ingen jernbane som gikk. Det var egentlig det verste som kunne skje, var at det gikk med et par bygninger, og kanskje deler av jernbanen. Men var det det som trigget media? Nei, det var ikke det. Det var at for første gang I historien skulle få filme live et skred I Norge. Og det I seg selv, det var en stor hendelse.
Og da har vi kommet til at fjellet kan være i en kollapsfase, og politimesteren fortsetter om dette oppholdsforbud, og sivilforsvaret utplasseres for vakthold. Politiet engasjerte sivilforsvaret, slo opp telt ved området, gikk inn vakte, og det var stor interesse for å gå vakt der. Jeg vet ikke om sivilforsvaret har gode ordninger for kompensasjon for lønn og slike ting, men i hvert fall så var det folk fra Molde som kom, og folk fra Åndalsnes eller Rauma da, og de slåss om vakten. Ære være dem for det, for de passet på området for oss. Kjempebra. Og de gjorde en kjempejobb. De skulle lytte og rapportere til operasjonssentralen i Kristiansund, for hver ting de hørte som kunne være noe som minte om steinsprang. Det ble mange timer etter hvert da, uten at det skjedde så mye der heller. Ja. Vi fortsatte den dialogmøte med evakuerte. Det var vel den mandagskvelden, tippa jeg, noe sånt, oppe på samme plassen. Da kom vi i en litt annen setting. Da hadde vi ikke rommet vårt som vi hadde pressebriefene på, der vi hadde line-up ordentlig. Så når vi skulle begynne å prate der, så stormet alt som var, kunne gå mot, og skulle filme og mikrofoner, så jeg fikk pusteproblem. Og så satt seg stakkeren evakuerte og andre beboere i området der bakom, og de egentlig skulle snakke til. Så da måtte de være morsk og ba dem sette seg ned og komme seg unna. Men da ble det plutselig en ny arena, så det er så mange ting å tenke på, som må være forberedt på. Så tenk etter hvor du legger sånne eventuelle pressebriefer eller samlinger hen. Er det egnet sted? Er det form for sperringer? Har du det nødvendige materiale? Har du nødvendige utstyr og så videre? To centimeter per døgn, det er ganske mye. Skal gire opp litt her, ser jeg. Går, ja. Der står det bare litt om hendelsen der da. Politiet ber publikum holde seg unna skredområdet. På motsatt side av selve skredet, altså opp mot andre siden, altså der gikk veien da, og på den siden der igjen, helt motsatt, så var det et stort, steinbrudd med litt plass. Der var det line-up på det meste 10 bobiler. Parabolantenne av en annen verden. Det var på det meste over 100 stykker som var der, både presse og publikum. Og mellom der og fjellet da, så gikk jo E136 med 500 vogntog i døgnet. Og det første ord etter å ha vært opp et par dager var å ringe politiet tvert og sette her med fartsgrensa ned. Det var livsfarlig. Jeg dundret forbi trafikk, og så var det fullt av journalister og skuelystene, og så var det liksom situasjonen som var på andre siden. Og folk stoppet, skulle ta bilder, og midt i veien. Kaos. Men det er klart, når statsministeren var på tråden og justisministeren kommer på fysisk besøk, da er det alvor. I hvert fall så følte vi det. Og her ser dere hvorfor det ble som det ble. Det var fordi at... nei. Skal vi se. Previous... Der, du ser den røde streken der. Det viser det punktet som sklei ut mest fra 6. oktober opp mot 28. oktober. Dette er stor fart på et skred. Det er Ferrari-fart, sa geologen. Og derfor ble det som det ble. Ja. Så videre og så videre. Jeg skal bare hoppe litt fort over, jeg ser tida går. Ikke minst at, ikke bare media som ringte, men det ringte ufattelig med folk som hadde utrolig til greie på fjellskred. Jeg har ikke opplevd maken, jeg trodde det var sikkert tusenvis av geologer et eller annet her, for det var så mange råd om hvordan vi skulle få den der lille partiet der. Og det beste var jo han som ringte og sa at du må gå til apoteket og kjøpe glidelmiddel. Og blande opp i vatten, og det må være så varmt i vattnet, og så skal du se at det går bra. Og så var det slik at som ordfører i en kommune så er du veldig opptatt av å være serviceinnstilt og være hyggelig med alle sammen, men det gikk ikke. Du måtte bare avbryte telefon,
Og så var det til slutt, hvis det ikke var en interessant person da, i anførsteng som ringte, så ga jeg telefonen til kommunikasjonsrådgiveren, så vi kan avslutte. Ja. Men altså en liten kommune, og så blir så stor oppmerksomhet, så føler du at det liksom blir litt sånn rart da. Ja. Jo, fikk råd fra en klypa, ja, på Sunnmøre. Det var litt artig da. Rollefordeling og samhandling. Må gjenta det. Hvem som har ansvaret hva. Våres overordnet, det er fylkesmann. Politiet opp mot politiet, ÅTB opp mot NV og Reima kommune opp mot fylkesmann. Så har du alle andre aktører her som tilhører fylkesmann. Og vi hadde mange telefonmøter med fylkesberedskapsrådet, eller hva det heter. Ja. Og der hadde vi, og der satte folk fra mattilsyn og sivilforsvar og jernbane, alt sammen, som vi hadde dialog om underveis da, hvis det skulle være noe. Men utgangspunktet for alle mulige kriser er at det skal løses på lavest mulig nivå. Og så må man da trappe opp og få den hjelpen man trenger etter hvert som størrelsen eventuelt på krisen tar seg opp. Ja, fylkesmannen kom inn i bildet ganske tidlig. Ja, det vil si fylkesmannen kom i bildet etter to timer han, for det var derfor vi ventet med pressemeldingen at fylkesmannen skulle få samlet rådet sitt. Så vi skulle høre på det rådet før vi tok endelig avgjørelsen. Ja. Litt bare helt til slutt. Innbyggerne. Hold god informasjon. Skaff tidlig informasjon. Tett kontakt. Vi sendte ut SMS. Vi har et sånt SMS-system med varsling. Gjennom Åkne, Stafjord beredskap. Vi klarte å styre det slik at SMS-ene gikk til de som var berørt. Hele tiden ble oppdatert med SMS. Hvis den store mannen skulle bli et problem, så ville gå ut SMS til alle innbyggere, pluss alle som befinner seg i området. Kjører dere bil forbi området, vil dere få en SMS med hjelp av basestasjonen. Dette er beredskap vi har nå på grunn av denne situasjonen rundt mannen. Ta styring over media. Det lærte vi fort, at det var vi som måtte bestemme, ikke deg. Det er klart, når du kommer og fra, som sagt, en liten kommune, så er ikke TV2, dagligdags TV2, Nyhetskanalen, NRK, P4, VG, Dagblad, alle sammen. Det er lett for at det kan gå litt haug på det også. Og første kvelden, eller andre kvelden, så skulle jeg liksom sette meg ned og liksom se meg selv på TV. Det er bare å glemme altså. Du må tenke noe annet. Og etter hvert så brydde jeg ikke om hvordan det så ut på TV lenger heller. Da skjønner du at da er det andre ting som er oppe i hauet ditt. Det høres banalt ut av her, altså, men de sier det bare som det er, så får du bare ta det som det er. Som sagt så hadde vi litt artig med seg navnet her da. For der satt jo Andreas Hustad, Lars Olav Hustad og Lars Harald Blikra. Så det gikk litt i sur, ja. Altså, Åkne, Stafjord, hvordan kommunikasjonshjelp hadde de? Han fikk jo kjørt seg, stakker. Ja, det er et godt spørsmål. Og vi har jo hatt evaluering nå. Og det største kanskje problemet, eller det vi ikke gjorde noe med skikkelig med, det var han stakkaren der. Jeg jobbet med kommunikasjon i Vegvesenet, og vi hadde ganske vondt. Ja. Og han måtte i den første helgen da, så måtte han stenge telefonen sin for innkommende samtaler. Klarte det ikke. Nei. For han hadde faktisk enda mer PC-en med. Vi hadde 640 treff, eller altså at artikler om oss den første uka. Gjennom alle aviser, oppslag og så videre. Det er nesten 100 per dag. Det ringte fra Finland, Sverige, Danmark, USA, CNN, etter annet. Det var kommunikasjonsrådgiveren som snakket med deg, og heldigvis slapp inn det. Men du vil ikke tro det. Og på baksiden av politikken i Danmark, så har det er en sånn, litt sånn humoristisk vri. Det stod at Bjørko, islandske artisten,
skulle komme til Rauma for å synge og få ned til fjellet, for hun sang så jævlig mengte der, for å bruke uttrykket. Så politikken og andre ringte til meg og lurte på hva jeg syns om det. Hva syns en ordfører om det egentlig? Det var helt riktig. Jeg sa at hun hjertelig velkommen til Rauma og dere synge der. Så. Så sånn var det. Sånn gikk noen dagene. Så, men det som vi har fått litt god tilbakemelding på etterpå, det to ting. Og det første at vi var klare på rollefordeling, og at vi tok oss så godt av de evakuerte. Og for Guds skyld, hold fokus på, på deg som er hardest rammet. Og som jeg nevnte i stad, det er litt lett for å ta av kanskje og føle at den er i rollen selv, sant? Som søkelyset, når du har alles, hele landet søkelys på det, da tenker du kanskje at det er du som er oppmerksomheten. Helt uvesentlig, det er det evakuerte som er oppmerksomheten. Så i hvert intervju, så gjentok jeg det omtrent hele tiden, skrytet det evakuerte, hvor rolig jeg var i stad, hvor lite jeg var påvirket av situasjonen egentlig, og hele tiden prøvde å beskytte deg. Og det var et ufattelig mas mot deg. Men de sa konsekvent nei til alle intervjuer, bortsett fra at de stilte opp en gang, tror jeg, i begynnelsen. Det gikk så langt at de faktisk enda byttet telefonnummer. Men vi tok hele tiden og sa til prest og media at vær så snill, la deg være i fred. Og så er det slik at de folkene som evakuerte deg, det er jo ikke noen mediefolk og vant til sånn oppmerksomhet heller. Når du velger å bosette på den plassen du gjør, så er det kanskje ikke det du liksom ønsker mest av oppmerksomhet. På en pressekonferanse, pressebrief, så innleder jeg med følgende. Det er fristen i en sådan anledning å sitere den svenske marineoffiseren, som sa følgende, tålamod, tålamod, tålamod. Og den som sto først i den presserekka, det var Svenska Dagblad. Uten at de visste det, selvfølgelig. Da hadde de overskriften i den svenske Dagbladet den dagen. Så det var, jeg skulle jo prøve å liksom være litt morsom, men det var ikke gode ting, altså. Ikke prøv å være morsom, hold deg til fakta, rett og slett vær kjedelig. Og det får han ros for etterkant. Ja. Og til slutt så må jeg skryte litt rann da, vet du. Og det er av nye turistattraksjonen vår. Romsdalstrappa og rampestreken, som det kalles der. Rampestreken, dette er jo en rampe, det tegner av streken arkitektgruppe, rampestreken. Og du går opp fra sentrum av Åndalsnes, opp det som er aksla, det har vært sti der bestandig. Det var noen få som brukte å gå der, og nå skal alle gå der. Hvor lang tid tar det opp å gå? Ja, en times tid. Ja, noen har brukt mange timer, noen springer opp på 18 minutter. Okay. Ja. Men en god time, da har du gått innenfor. Ut på her har til og med jeg kommet med, da. Men ok, det var i hvert fall godt å ha disse her. Her er det luftig, som dere ser, men det er et fantastisk skue. Grunnen til disse flaggene, det er de fra skjerpene som hjelper oss. De har sånne flagg fra Nepal og området. Ja, for å oppsummere, jeg ser jeg har brukt tiden min også, var over langt, jeg er ikke så god på alle tiden, ser jeg. Og det er følgende. Kriseledelse handler om at du må ta høgde for at noe usannsynlig kan skje. Og så må du ta høgde for at det blir mye større omfang enn du vil tro. Men det rare er, når du står midt oppi det, så tenker du ikke over at det er sånn voldsomt å kjøre. Men det som var det største problemet etter hvert, var at du ikke fikk sove. Det kan du sikkert snakke med den hendelsen som var her i Kristiansund for noen år siden, og da var den tragiske med seg jenten som ble borte. Ja. At det var det største problemet til den som drev krise her, og at det ble helt utslitt til slutt. Og vi hadde ikke tålt det så mye lenger enn vi heller, har jeg forstått. Selv om du ikke tenkte det selv, for du var så oppi det, at liksom du tenker ikke over, men i ettertid så har du tenkt over at du var sliten. Hva er et spørsmål? Ja, eller på debrief, altså, hvordan gjorde dere det i etterkant? I forhold til Kristiansund og Åndalsnes, det var ikke helt optimalt. Nei, vi har... For eksempel, hva var dere
Ja. Nei, vi var som vi fikk var gode tilbakemeldinger og gode på at vi var tidlig ute med evakuert informasjon og tok oss av deg, og det daglig kontakt med deg opp til flere ganger om dagen. Og de fikk hele tiden møte geologen som fortalte dem om utviklingen. Og så fikk vi skryte av det som vi sa i stad, om at vi er tydelige på roller. Det vi skulle ha gjort litt annerledes, det var som sagt helt i begynnelsen det med pressemelding. Altså, i dagens samfunn, ikke venn med pressen. Den ventes aldri. Husk på at i 1912, når Roald Amundsen nådde Sydpolen, så tok det 3 måneder før noen fikk vite om det. 100 år etterpå, når det var jubileum, så kunne du se det live på mobilen din. Tenk på det. I dagens samfunn så er det alt som skal skje live. Da er ikke noe å vente med, men du må samtidig tenke gjennom, selv om du trykker på send, så er det blåst. Vi brukte ordet, eller politiet brukte ordet evakuering. Det fikk en enorm oppmerksomhet med en gang når noen blir evakuert. Hadde jeg brukt ordet at frivillig evakuering, eller må flytte frivillig, så hadde jeg ikke sikkert tatt av sånn i begynnelsen. Og så burde vi ha vært litt mer, i hvert fall burde varaordføreren min vært mer involvert. Vi burde ha tatt den ut av sitt daglige arbeid. Han, varaordføreren i Rømme kommune, ikke har arbeid ved siden av. Han burde vært tatt ut av arbeidet sitt og følgt prosessen hele veien. Og når den dagen ordføreren kollapsa eller ikke klarte mer, så visste han hva som skjedde. Vi begynte å bytte litt på. Ja. Jeg tenker nå har dere hatt verdens beste øvelse. Ja. Ja, det største forandringen er bevisstheten og hvor viktig det arbeidet egentlig er. For det som er sånn utfordringer med krisearbeid som vi ser det, i hvert fall når det er en forholdsvis liten plass, da, det er at sannsynligheten for at det vil skje, vet du, er jo veldig liten, heldigvis. Så liksom, noen kan ha en holdning at ja, vi møter noe opp her nå og tar til møtet vårt, og så ser vi gjennom denne planen, og så, ja, det er noe i planen, og så hiver vi unna igjen, sant? I ettertid så har vi lagt inn all informasjon. Dette er databrikker. Ja. Alle som er i kriseledelsen har en sånn brikke som tar. Og så plugger vi den inn i nærmeste hvor vi er hen, og så kommer vi på SIM. Er vi i Bahamas da, så kan vi følge med på SIM. Hvordan utviklingen er. Dette her er litt mer praktisk enn en sånn pen. Det er litt tøft det så her. Eller bildet av Rema kommunes fjell og bla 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 selvfølgelig. Har du bare den i lommeboka di? Ja. Så bevisstheten rundt hvor viktig arbeidet er, og kanskje det som har preget oss mest i ettertid. Og så skal vi blant annet ha et større evalueringsmøte med fylkesmannen. Og så har vi fått flere forespørsler, sånn som dette her. Men så må vi drive litt kommunen innimellom. Men rådmannen sa at han aldri fått mer tid til å arbeide, han. Den tiden jeg sto på, for rådmannen trakk seg ganske tidlig ut. Fikk jobbe. Han var ikke i fokus i hele tatt. Alle ansatte, alle sammen, kun den ting vi snakket om, det var med han. Du sa ganske tidlig i foredraget ditt, glimrende foredraget, det var en så illustrerende skal vi si, beskrivelse som berører mange av de tingene som vi har hatt da i dette studiet. Rollefordeling og alt dette, klare og tydelighet og ledelsesprofilering og alt dette. Så sa du noe om at det var ikke helt enkelt. Når Tafjord satt i stranda, dere satt midt oppe det i Rauma, også operasjonssentral i Kristiansund. Mm. Vi har jo 2 tunge prosesser som vi har vært litt involvert og diskutert. Det er sykehusprosessen, og så er det politiprosessen. Mm. Hvordan ville du ha sett på dette spørsmålet hvis politiet og operasjonssentralen var i Trondheim eller Ålesund? Mm. Ville de hatt innvirkning på Rauma kommune og hvordan du hadde opplevd det? Nei, altså så lenge det ikke var fysisk til stede, så har det ikke spilt noen rolle om det er Kristiansund eller Trondheim for meg. Har det ikke det? Nei, jeg tror ikke det. Men du sa innledningsvis at det er om å gjøre å sitte litt av og til over bordet. Ja, altså forhold til reiseavstand så har du det. Ja, helt klart. Så vi burde ha fysisk vært til stede alle.